Det er en blåsende kald vårdag, men likevel idyll for familien Steien Haslev på garn Åseng i Grimsbø. Drømmen om å bo på landet er realisert, men for den urbane familien ble det fort klart at hverdagen den er ikke bare en leik i sandkassa. Vi var lei av bylivet, med det det innebærer. Og da med stress og kø og jag og mas og det med å hele tiden måtte skaffe mer penger og ha et høyere forbruk. Og da vil vi ha et leve et sunnere liv. Så vi tittet etter småbruk en time utenfor Oslo. Og så fikk vi tilbud om å kjøpe her. Og da tenkte vi oss om i to uker, og så flyttet vi. Ja, hvor var det? Det har vært annerledes. Det har vært veldig spesielt. Fordi som byfolk så hadde vi jo hørt om hvordan det var å drive gård og bo på landet. Og det stemmer ikke. Fordi at, det var som ikke stemte. Nei, vi hadde jo en teori da, om at det var mye tilskudd og lite arbeid. Og det viste seg å være stikk motsatt. Det er veldig lite tilskudd og veldig mye arbeid. Vi sitter med veldig lite, får veldig mye innsats. Så det er nok mye rare teorier som ikke har rot i virkelighet i byen. Lisa er født og oppvokset på Grønland. Morten er bygutten fra Oslo. Da blir kontrasten store til bondeyrket i Folldalen. Men har nå egentlig livet på landsbygda vært det slik de drømte om? Nei, det har vært veldig mye arbeid. Og veldig mye mer utfordrende enn det vi hadde sett for oss. Men på en annen måte så har det vært veldig mye mer positivt også. Mye mer givende enn det vi hadde trodd. Hvor har du vært og flyttet til fjellbygda? Er det stor forskjell på by og land? Ja, det er en veldig stor forskjell. I Oslo så er man veldig materialistiske. Veldig stressa og egentlig ganske overfladiske. I Folldalen så er man mer jordnære. Menneskene som bor her har et sunnere syn på livet. Med dyr, natur. Ikke hva slags hus du har eller hva slags bil du kjører. Her er man fornøyd med det man har. Så det, ja, se på det som, eller Folldalere er jordnære. Du som opprinnelig kommer fra Grønland, da, hva synes du det var forskjell fra Oslo til Folldalen? At det ikke er kø. Ja. Også bare at det er mer stabilt. Det er jo litt som du er vant til, da. Klima. Det var jo noen som sa det at det kom til å bli tøft å flytte til Folldalen på grunn av klima. Da var det ikke Lisa de var redde for, det var jo meg. Men hvor mye visste nybrukerpar om fjellbygde Folldal før de kom flyttene? Folldalen er en fantastisk plass å bo, med mye frisk luft og en veldig flott natur. Trivelig folk. Så hadde du noe, var det noe forutinntatt på Folldalen? Visste du noe om Folldalen? Ja, familien min har hatt hytte oppi her. Sånn at vi kjente til området. Men da hadde vi vært her som turister når vi var her oppe. Nå bor vi jo her, så vi får jo sørge på en litt annen måte. Foreldrene på Åseng har et sterkt engasjement i forhold til miljø og sikkerhet. Med gardsdrift og unger, både på tun og i fjos, må det være trygt for de små. Det som kanskje har vært den største utfordringen her, har vært det som går på sikkerhet. Når du starter med gård, så var vi avhengig av å gjøre mye tiltak for sikkerhet på grunn av våre unge. Og det har vært utfordrende når det er trang økonomi i landbruket. Vi har en visjon om at det ikke skal skje ulykke. Ikke for oss og ikke for barna. Og vi har vært avhengig av å gjøre nødvendige tiltak som har kostet egentlig veldig mye penger.
valget til Lisa og meg for å flytte på gård, det var et verdivalg. Og det var å komme oss vekk fra Oslo. Vi ser jo det jo mer vi har drevet i landbruket, at det er en så viktig næring for Norge. At vi er nødt til å ta vare på et hvert gårdsbruk. For vi holder i gang en del andre næringer med vårt gårdsbruk, selv om ikke det er av det største. Og Norge trenger mange små gårdsbruk over hele Norge. Sånn at vårt mål med bruket her er ikke nødvendigvis å lage det størst mulig, men å sørge for at det vil være drift her. Nå er det på tide å spørre hva som gjorde at sykepleieren Lisa kom mot Norge, og i tillegg ble sauebonde i Grimsbu. Først var jeg au pair i Sætra. Hei! Og så ble jeg forelsket i Norge. Ikke meg? Så var det riktig om at det var noe jakt inne i bildet, da? Ja, jeg var oppe her på en jaktgård, hvor Morten skulle på jakt. Så det var der vi traff hinanden. Ja, jeg skulle opp på elgjakt, men endte opp på rypejakt, da. Ja, hvordan var det for det, da, å starte med gård i Grimsbu? Ja, det var jo litt overveldende. Jeg visste ikke hva jeg kom inn til. Det gjorde ikke jeg heller. Så vi kom direkte til lamming, og så med et nyfødt barn. Det var en rimelig frisk start. Ja, vi trodde at de lammet selv, at vi bare skulle fodre, men sånn var det ikke. Men det var en veldig bra overgang. Den var utfordrende, med tanke på at det er så omfattende som det er å være gårdbruker i dag. Som ansvarlig for regnskap, HMS-ansvarlig, du driver med dyr, planteproduksjon, maskiner, redskap. Det er ganske altomspennende og et kjempevidt fagfelt. Så det var en brå overgang. Mye som skulle læres. Men altså, det kom fra byen, som vi oss litt ufint kaller for byfolk. Hvor hadde du lært alt dette her da? Ja. Vi var jo helt hule når vi kom. Vi var helt grønne. Ja, vi var helt grønne. Nei, det ene suksessfaktoren er jo det at jeg har vært interessert. Men så kanskje den viktigste faktoren er at vi har hatt kårfolk på gården her. De som vi kjøpte gården av. Som har vært en kjemperessurs. De har lært oss alt de kan, og de er med å jobbe, ikke hver dag, men når det skjer noe, i de hektiske periodene. Så at vi har fått uvurderlig hjelp, både det å komme i gang, men også det å kunne drifte gården. Omstillingen med ny arbeidsplass har gått greit. Samtidig merket familien at det er en ny situasjon å leve i en liten fjellbygd. Vi er blitt godt mottatt, men nå er vi jo aktive i landbruket i form av maskinlag, beitelag og andre gårdbrukere. Så der har vi blitt tatt veldig godt imot. Men samtidig så har vi også møtt at det er litt utfordrende å flytte fordi at Folderly har kanskje litt vanskelig med å slippe nye mennesker inn på seg. Sånn at vi ser jo at det er gjerne tilflyttere som gjerne tar vare på innflyttere. Men det handler litt om hva vi gjør det til selv. Og så lenge vi er aktivt i et miljø, så blir vi også tatt godt vare på. Gårdsdrift er tilleggsnæring både for Morten og Lisa. Han som elsikkerhetsinspektør og hun som sykepleier i kommunen. Men hvem er økonomi og framtidsplaner for den ferske bondefamilien i Grimsbu? For det første så har vi vært veldig heldige å kjøpe en gård som har vært veldig velholdt. Sånn at det har ikke vært et kjempeetterslep å ta igjen. Men samtidig så er det så trang økonomi i landbruket. Sånn at vi to har jo begge to jobb utenom. Men vi spytter egentlig alt det vi tjener inn i gården. Og det er sånn som det faktisk er nå, føler vi litt at det er vi som substituerer landbruket med vår inntekt som vi har utenom gården. Men går det da an å ha interesse for landbruket? Ja, du kan si at hvis du
efter att vi begynte i landbruket så ser vi jo hvor viktig norsk matproduksjon er. Det synet hadde vi jo ikke i Oslo. Og dette her er jo verdt å kjempe for, og at politikere også kanskje ser verdien i dette her. Det er viktig med sunn, frisk mat. Vi så det jo nå under koronaen og stengte grenser. Hvordan folk måtte handle da i Norge og kjøpe norsk mat. Vi har et mål om å ligge et sted rundt 100-150 vinterfôret sau og sikre norsk matproduksjon på norske verdier, på norsk grunnlag, som er fri for multiresistente bakterier. Og i tillegg generere andre arbeidsplasser i bygda og i området. Det er vårt mål.